Hei, jeg heter Joar Hol Larsen. Jeg på Frøya i anledning et foredrag som jeg har holdt sammen med kona mi, Eva Bratholm, om USA, altså en supermakt, et demokrati i krise. Jeg vil gjerne anbefale, men boken som Abid Raja, altså tidligere kulturminister, har skrevet, den for tiden utlånt, hvilket jo er en fordel. Men det er en bok som jeg synes at mange bør lese. Den sier veldig mye om et Norge, om en innvandrerkultur og om dette å ønske å bli norsk, som veldig mange av oss hvite norske ikke vet nok om. Derfor er dette en god bok. Og så kan jeg knytte det an til det vi har vært her og snakket om, demokrati i krise, fordi at det å lese bøker, det er veldig viktig. Å ha kunnskap, det er faktisk å styrke demokratiet. Så altså, jeg skulle hatt denne boka her, Abid Raja, Min skyld, som den heter. Bli klok, les den boka.